Jeg vil komme til julehåndvasken, men det er litt at jeg bare knuser dette. Det er ikke så feil. Hallo, jeg knuser det. Det er bare bare. Kom igjen, gjør det. Klar, ferdig. Egget er most. Yay! Most egg. Ok, jeg tror det var nok nå. Så var egget. Det var kort. Det var litt dumt. Ja, så ha det bra.